Omkring midten av forrige århundrede tar en hektisk omstillingsperiode til i gamle Kristiania. Byen rister småbypreget av seg, og den raske utviklingen som finner sted gir seg utslag på mange vis. Bygge- og reguleringsvirksomheten tiltar kraftig, og langs Akerselva reiser det seg den ene industribedrift etter den andre. Det er forbi med den tida da arbeidsplassen for folk flest var i ens egen bakgård, eller kanskje rett om hjørnet. Behovet for et nytt og effektivt befordringsmiddel blir snart akutt. Og så omsider i 1875. Selv sporvognens argeste motstandere lærer å verdsette sporveistrafikken, som jo betyr en langt mer regelmessig og adskillig billigere befordring enn man fra tidligere av har vært vant til. Men det blir snart klart for alle at hestesporveien ikke har noen framtid i det bakkete Kristiania. Byen vokser stadig hurtigere. I 1894 nærmer folketallet seg 200 000. Da endelig i 94. Som den første by i Norden innvier Kristiania sin nye elektriske sporvei. Og trass i alle urovekkende forutsigelser blir dette det første skritt i en utvikling hvis spor fører like frem til våre dager. I dag trafikeres en rutelengde på 150 km med bortimot 500 busser og trikker, betjent av et personale på over 3000 kvinner og menn. Daglig transporteres 500 000 mennesker over en strekning på 50 000 km, eller 1¼ gang jorda rundt. Med matematisk nøyaktighet krysses byen i dag av hundreder av busser og trikker i korresponderende ruter. Det er tidlig i morgen. Ennå sover byen. Men se der. Og der.
husmødrene vil også med. Sporveiene yter oss meget i dag, og enda mer vil bli ytet i framtida. Det arbeides iherdig bak kulissene også. Nye linjer, nye verksteder og nytt vognmateriell planlegges og bygges.